Den svenske travnestoren Søren Nordin sa en gang at den som er musikalsk har gode forutsetninger for å avgjøre om en hest er halt. Pasienten heter Stuve Elden og er 3 år. Han holder til hos travtrener Magne Olsen i Trondheim. Nå er dyrlegen tilkalt, for Magne synes hingsten virker halt, og han tror det sitter i framknærne. Ja, det er jeg så sikker på, for at den fungerte veldig godt først på januar, og på Orkdalen var vi ute med, og da vant den jo et løp der, og var ordentlig bra. Sammen med andre treåringer, og etterpå så har den liksom ikke fungert ordentlig. Men han har liksom blitt litt likere i siste, men den er tydeligvis at den er øm. En halt hest kan undersøkes på mange måter. Dette er den vanligste. Dyrlegen legger trykk på hvert ledd ved å bøye det opp i 1 minutt. Når hesten traver rett etterpå, ser man ofte om problemet sitter i leddet som nettopp er bøyd opp. Derfor er bøying et godt verktøy for dyrlegen som skal behandle. Og ganske riktig, Stuve Elden har vondt i framkneet. Der var han halt. Ja, faktisk markerer hesten halthet i begge framknærne. Men vi bøyer hele hesten, skal vi ikke? Dyrlege Kristin Brekken går over alle ledd på Stuve Eldens bein for å være på den sikre siden. Den her, så de kanskje at den var ganske så irritert når vi bøyde den begge forknær. Han ville liksom reise seg og gå unna oss. Og når vi traver med den etterpå, så er den 3 grader halt i venstre kne og 1 grad i høyre framkne. 3 grader, hva er det? Hva er maks og hva er minimum? Ja, 5 er maks og 0 er minimum. Det er en skala vi graderer fra 0 til 5 da. Der 0 er så vidt at man kanskje hører at hesten er halt, eller så vidt fornemmer det. Og 5, da tar hesten ikke støtte på beinet i det hele tatt. Kristin velger å sprøyte et medikament rett i stuveeldens framkneledd. Det skal dempe betennelsen som er årsaken til haltheten. Og man prøver også å legge forholdene til rette sånn at det blir minst mulig bakterier i når man skal arbeide med det her. Det skal være barberes og vaskes med sprit, og nesten som til en operasjon, det lille punktet man skal stikke inn. Og kneet består av 3 avdelinger, og nå vet ikke vi sikkert om det øverste eller nederste avdelingen som er øm, så vi behandler begge deler. Nå venter et par ukers hvile, men om en drøy måned er nok stuverden klar til å knuse konkurrentene. Tilbake til Søren Nordin og musikken. Dyrlege Kristin mener selv at hun er musikalsk, og det har sine fordeler. Ja, til en viss grad er jeg litt musikalsk, og det er helt klart en fordel, for at trav har med rytme å gjøre. Rytme og bevegelse, og i trav så skal hesten bevege seg helt rytmisk, er det optimale da. Thank you.